for du var jo også med i disse berømmelige standing up comedians. Du var i hvert fall med i to av dem. Ja, ja. Ja, det var helt rart. Hva dette? Altså en haug med dårlige vitser, og så sånne flate vitser, og jeg er jo jente, jeg kan i hvert fall ikke være med her med de gutta, og sånn. Jo, det skulle jeg gjøre, det kunne jeg gjøre, og sånn. Og så fikk jeg helt sjokk når vi da kom på scenen med folk, og det ble sånn braksuset. Torden, lyn og skattelettelse? Nei, hvordan kan vi vite det, Anne? Torden kan man høre, lyn kan man se, men at det er ingen som hører eller ser noe til skattelettelser. Nei. Men at dere, kan dere fortelle meg likheten mellom en sjømann, en lastebil og en trompet. Og en trompet. Nei, dette var vanskelig. Jo, sjømannen og lastebilen går på dekk. Trompeten, da? Den blåser vi i. Hvor doven er han, Anne? Han er så doven at han blir trøtt av å stå i telefonkatalogen. Men at jeg er ikke doven, for at jeg har vært med i Oslo Marathon. Har du virkelig det? Hvor langt er det, Anne? 21 kilometer. Hva koster det å bli med på det, Anne? 120 kroner. Nei, men da er det billigere å ta en drosje. At man holder seg unna alkohol? Ja, det er helt sikkert. Hvordan vet du det, Anne? Jo, for at i går så hadde jeg ikke så mye som en øl i huset, og det er den lengste dagen i mitt. Si meg, drikker du mye, da? Ja, jeg drikker veldig mye. Hvorfor gjør du det, Anne? Ja, for å glemme at jeg har så stor gjeld. Hvorfor har du så stor gjeld, Anne? Fordi jeg drikker så mye vel. Jeg drikker veldig lite. Jeg er en musikkelsker. Jeg kan elske helt uten musikk, ja. Jeg elsker kålrabi. Hvordan gjør du det, Anne?
hadde vært speider. Jo, jeg var guttespeider til jeg var 16. Og så ble jeg pikespeider. Si meg, er det sant at onkelen din på 67 har gifta seg med en jente på 17? Ja, det er helt sant. Men har de noen ting til felles, de hadde? Ja, da friksom at det så fikk de begge to nye tenner for 10 år siden. Men at bestefaren min og bestemoren min, de har mye til felles. Forleden dag så fortalte han en hemmelighet til henne. Åh, hvilken hemmelighet var det, Ade? Jo, han fortalte henne at han var fargeblind. Hva sa da? Jo, da har jeg en hemmelighet å fortelle deg også. Jeg er neger. Søstra mi, hun er kalvbeint, hun. Broren min, han er julbeint, han. Tenk om de to hadde danset sammen. Da hadde de sett ut som en julevisp. Så gikk han til doktoren og fikk noen piller. Hjalp det med det, hadde hun? Ja, da nå har han hørt fra søstra si som bor helt med i Australien. Men at dere, tror dere at hvis jeg poster dette brevet jeg har her, at det er i Bergen i morgen? Ja, da det er helt sikkert. Det var dumt, for at det skal til Drammen. Dere, i går viste jeg rundt en turist i Oslo. Han ville se statuen av den ukjente soldatsen. Hva gjorde du da? Jeg viste den statuen av Henrik Ibsen. Han er vel kjent nok. Ja, som dikter, men at du som soldat er noe helt ukjent. Oi! Nei, jeg har hatt bilen min på verkstedet, men at da de kom med regningen, så hadde de ført opp alt for mange timer. Hva sa du da, du? Jo, at bilen var dårlig, det visste jeg, sa jeg. Men ikke at den var så dårlig at dere måtte våke over den om natten. Gutter, si meg navnet på tre bryggerier. Ringnes, Frydelsen og Skaus. Og så tre forskjellige slags prevensjon. Kondom. P-p-p-piller. Og strepsils. Forskjellige slags blåsinstrumenterne. Trompet, bassun, kondom. Valthorn. Og althorn.